Velkommen til siste forelesning i B115. Det er jo trist, da, men det er snart eksamen. Som dere ser på sliden, så står det at det er 2013, og det kan vi takke en haug med elektrikere for. Eller kanskje det bare var én. Det var altså han elektrikeren som gikk ned i skapet til hele høgskolen og kobla fra alt sammen. Også UPS-en som skal holde dataanlegget oppe og gå. Derfor så forsvant alt sammen klokka 7 i går. LPC-serverne deres var nede. Det er ikke sikkert alle fikk det med seg, men det var de. De skal ikke være nede der. Det er et problem med din, bare. Ja. De andre snakket med noen andre og sjekket min egen. De var oppe igjen klokka 10:30 i går kveld. Men i samme slengen så dro de jo med seg Home, da. Hvor jeg har råfilene til det her. Så derfor så er det ikke oppdatert. For jeg er klar over at vi er i 2014, og vi har kommet til 27. november. Og det er ca. nøyaktig 14 dager til eksamen. Det betyr at dere har god tid til å forberede dere. Så derfor så blir ikke dette en sånn grundig gjennomgang, men bare en liten påminning om hva vi har snakket om, og kanskje litt hvordan dere skal tenke. I det kurset her så har jeg hatt som mål at dere skal lære å gjøre ting, og samtidig skjønne at det ligger en del teori bak som dere må også ha kontroll på for å kunne gjøre jobben skikkelig. Men til slutt så blir dere målt på en eksamen, og jeg skjønner at dere har lyst på en god karakter. Særlig hvis dere har gjort en god innsats. Derfor så lover jeg at jeg holder meg til malen fra tidligere eksamener. Det blir omtrent det samme oppsettet. Jeg har gitt et lite hint om at det kanskje blir enda mer praktiske ting enn tidligere. Men det blir bare små, små justeringer. Så det er god eksamenslesning å se på det som har skjedd før. Så det jeg skulle si, det var en fortsettelse på det bla bla jeg begynte på nå. Litt om min filosofi for hvordan kurset var kjørt. Som kan gi dere et hint om hva dere må holde på med fremover. Og innholdet. Så det jeg ville, det var at dere skulle være operative, som det heter, altså faktisk klare å drifte en server, installere pakker og oppgradere og slå av og på tjenester og konfigurere og sånne ting. Det tror jeg dere kan. Det som er vanskelig selvfølgelig, det er å feilsøke alt mulig rart. Men det kommer med erfaring. Men det er liksom det å, hvor skal jeg begynne å lete når ting ikke virker? Og det skal dere vite litt om. Altså, hvis noe ikke virker, hva gjør jeg? Så det får dere tenke litt på, så er det jo helt i orden, og det har jeg spurt om på eksamen før også. Hvis dere fortsatt lurer på det, så er det lov til å diskutere det på Facebook, eller sende en e-post eller sånne ting. Og så skal vi da ha kjennskap til de her tjenestene, skråstrekk protokollene. Vi må kunne litt om dem, noen må vi kunne mye om, HTTP for eksempel, mens andre kan vi kunne mye mindre om. SMB, for eksempel. Og så skal vi ha litt grunnleggende kunnskap om operativsystem, og det skal jeg bare si med en gang, at det var lesestoff for dere. Men det også er grunnleggende. Altså, hvordan klarer vi å få flere prosesser til å kjøre samtidig på en datamaskin som egentlig, i hvert fall tidligere, bare hadde én prosessor? Nå har du typisk fire, for det er at de her CPU-ene har fire. Eller de kan ha 8 eller whatever, men fortsatt så er det samme problem med hvordan behandler man prosesser sånn så de unngår konflikter og de fordelt ressursene. Det var utdelt fra en norsk lærebok som aldri har blitt utgitt enda. Forfatteren han har så mye å gjøre at han rekker det ikke. Og så snakket vi om filsystemer, eller dere leste om det. Og der er det tre hovedtyper, og det forventes også at dere kan litt om. Og at dere vet da hvorfor man tidligere måtte defragmentere Windows-maskiner hele tiden, når de kjørte FAT-filsystemet. Hva var det siste da? Prosesser, filsystem. Helt jernteppe. Vi ser på planen etterpå, ok? Akkurat nå fikk jeg jernteppe. Det har jeg lov til å ha. Så hva er det jeg har holdt på med da i løpet av det semester her? Jo, det jeg har prøvd da, det er på forelesning å gi dere noe mer enn det som står i læreboka. For det første er læreboka utdatert. Det er en ting, men jeg har prøvd å gi dere noen flere innspill enn akkurat det som står der. Prøvd å vise dere at det finnes noe mer, at det er, ja,
Noe av grunnen til det der, det er at jeg syns for det første at dere skal lære mer av en foreleser, og for det andre det å sette seg og, altså det er ikke så veldig givende for meg at jeg presenterer pensum bare side opp og side ned. Det er mest effektivt at dere leser sjøl, og kanskje minst kjedelig. Det er i hvert fall kjedelig når en foreleser bare prater teori. Jeg har ikke prata så mye. Ca. en time i uka, så var det en time praktisk sånn avveining. Så hva har det her å si for dere da, i forhold til eksamen? Jo, det betyr at hvis dere faktisk ikke har lest læreboka ennå, så har dere ikke gjort jobben deres. Og da har dere 14 dager på dere til å lese igjennom. Det er ikke så mye tekst. Les igjennom og se at ok, det her kan jeg. Det her forstår jeg. Så må jeg bare igjen si da, at det handler ikke om å lese de utdaterte instruksjonene om hvordan du skal installere ting, men det handler om teoristoffet rundt tjenesten og protokollen og programvaren. Så sett dere ned, bla igjennom, vær sikker på at dere har fått med dere ting. Når det gjelder oppleggene, hvis dere faktisk har gjort oppleggene sjøl, og det tror jeg, det ser ut som alle sammen faktisk har slitt og jobba med det sjøl, da har dere lært mye. Og en del av det får dere uttelling for på eksamen. En del av dere må bare ta med dere resten av livet og tenke at det var kjekt å prøve, men akkurat på eksamen så tjente jeg ikke kjempemye på det. Som jeg lovte før jeg viste sliden her, at eksamen skal reflektere kurset, og den skal følge omtrent samme mal som tidligere. Dere skal slippe å bli overraska. Og målet mitt da er at de som faktisk har jobba, de skal komme bedre ut enn de som ikke har jobba. Nå vet jeg at de som jeg ser på her i salen, iallfall har jobba. Dere som hører på. Ja, jeg vet ikke hva dere har gjort, men det ser ut som dere også har gjort en bra jobb. Hva har vi prata om? Jo, vi har egentlig ikke prata om så fryktelig mye. Det er ikke spesielt tjukk lærebok. Diskuterte det med noen forelesere her. Bare 600 sider. Så nå måtte jeg bare holde munnen, da, for læreboka vår er jo 200 eller noe sånt, ikke sant? Nå kom det noen høyere enn 1200. Jo, det var noen som hadde 1400. Men poenget er at det her er teknisk kurs, som betyr at det er mye håndverk. Altså det er mye vi skal kunne klare å gjøre. Og det er ikke fryktelig mye teori. Men vi var igjennom HTTP. Altså det den viktigste protokollen på internett. Og det må dere skjønne. De vanligste kommandoene der. Hva slags ja, hvordan fungerer protokollen? Og så sa vi bitte lite grann om HTML. Det er nok ikke sånn kjempesentralt. Det kan være greit da å huske på det her at når vi snakker om internett til vanlig, så snakker vi om HTTP. Altså vi snakker om nettsider, dokumenter som utveksles med HTTP, og at det gjerne er HTML, men det kan være noe annet òg. Men selve internettet, det nettverket av datamaskiner som er kobla sammen, det er jo en underliggende transportprotokoll som HTTP ligger oppå. Men det er helt greit å i dagligdag å snakke om internett. Ok, så du begynner med det der fordi at det er viktigst. Så var vi innom fildeling. Ikke fildeling i den vanlige forstanden med BitTorrent og sånne ting, men altså deling av filer på nettverk. Og da brukte vi SMB. Kan vel kanskje stryke den der CIFS. Husker vi hadde en liten diskusjon om det? At nyere versjoner av SMB-protokollen har på en måte spist opp den der CIFS. Så vi skulle vel kanskje ikke prate om den. Men så er de sliden her et år gamle, da, som dere får tilgi meg. På den protokollen så snakka vi lite om hvordan protokollen var. Men vi snakka om hvilke problemer den løste, og vi snakka om en implementasjon som heter Samba, som er kryssplattform, og vi lekte oss med det. Så her handler det mest om å fortelle hvorfor man vil ha det her, hvorfor det er så nyttig, og hvilke problemer det kanskje er med det her. Iallfall hvis du kjører det på Linux, sånn som vi gjør. E-post er jo stort felt, fordi at det er
Ja, det er fortsatt vanvittig mye brukt, i hvert fall i næringslivet. Jeg tror også kanskje dere bruker litt e-post, selv om det er veldig kjekt å bruke Messenger på Facebook og Snapchat og alle de her tingene, men e-post er noe som ligger der i bakgrunnen, og som på i jobbsammenheng brukes veldig mye. Så vi må kunne mye om SMTP. Jeg har jo på eksamen typisk ofte spurt, da, kan dere gi meg et eksempel på en samtale mellom en klient og en tjener, en enkel variant av det. Og hva er problemene med SMTP, hvordan i forhold til spam og sånne ting? Hvor sikkert er det her i forhold til personvern og ja, sånne ting? Så har vi vært såpass flinke at vi prøver å dele det opp i den ene biten, som er leveransen, eller transporten, da, SMTP. Og så har vi aksessbiten, hvor man henter ned e-posten, som er POP3 og IMAP. Og da var det sånn at vi lærte litt POP3, og så vi i læreboka hvordan IMAP er. Og IMAP er ikke kjempemye vanskeligere enn POP3, men det er ikke noe som er så lett at vi kommer til å spørre om det på eksamen. Jeg kommer ikke til å spørre dere hvordan prater man IMAP. Det slipper dere å vite. Men dere skal kunne relatere de her to tingene sammen. Fordeler og ulemper med POP3. Og ja, that's it. Navngiving. Domain name system. Kjempeviktig. Sånn, i viktighet så burde det kommet først, for det er jo ingenting av det her som fungerer hvis ikke DNS fungerer. Og det er noen av, jeg vet ikke om det er noen av dere her i rommet som opplevde det, i hvert fall noen av kurset som opplevde det, når man skulle få ta i bruk Tiny DNS og Bind, så la man bare IP-adressen rett inn i ResolveConf, og da slutta alt annet å virke. Man fikk selvfølgelig oppslag på akkurat den her ene tingen man har lagt inn sjøl, men VG og Debian.org og alt mulig annet forsvant. Så når det gjelder DNS, så skal vi selvfølgelig vite litt om historikken. Vi skal vite hvordan det er bygd opp med hierarki og delegering. Og vi skal vite hvordan de her forskjellige typene navnetjenere fungerer. Vi skal vite forholdet mellom en master og en slave. Vi skal i det hele tatt, det her er noe vi skal kunne. Det må være på plass. Nå har dere gjort en ganske omfattende overblikk om det. Så hvis dere på en måte skjønte den, så tror jeg dere er godt ruta. Ja, jo. Filoverføring. Ja. Der prata vi om gamle, gode FTP med alle sine problemer. Hvor mye handler om sikkerhet. Og vi diskuterte hvordan det kan hvilke løsninger man i hvert fall gjort for å ordne det med brannvegger. Snakka ikke så mye om å løse alle sikkerhetsproblemer, for det lar seg nesten ikke gjøre. Fordi at dere vet at løsninga da, det er å bruke SFTP eller SCP. Det vi ikke rakk, kom jeg på akkurat når jeg så lista, det var at jeg hadde jo himla lyst til at dere skulle sette opp OwnCloud på deres maskiner. Som altså er åpen kildekode, som er et alternativ til da Dropbox eller Google Drive eller noen sånne ting. Og som har klienter for Android og iPhone og sånne ting. Så jeg foreslår at når kurset er ferdig og dere har litt tid til overs, så har dere jo fortsatt tilgang til de maskinene helt til neste gang kurset går. Gitt at dere holder de oppdatert. Så jeg kommer til å sjekke regelmessig at ikke det er masse sikkerhetsoppdateringer som står. Men gitt at dere gjør jobben deres, så har dere de maskinene da i et halvt år til, hvor dere kan leke dere med det dere har lyst til å leke dere med. Og da ville jeg ha prøvd OwnCloud, unnskyld, fordi at det er litt kult å se hva man kan få til med bare ved å kjøre det på sin egen server. Det er selvfølgelig litt bakvendt, for hvis man skal lage noe kult i dag, så skal det selvfølgelig kjøre på Amazon sine tjenester eller et eller annet sånt, men allikevel. Jeg ville prøvd det, men vi rakk det rett og slett ikke. Det var kanskje fordi jeg var borte to forelesninger eller noe sånt. Vi har hoppa over utskriftsmiljø. Dere kan godt lese kjapt over det kapitlet, men jeg har vel lovt at jeg ikke skal spørre på eksamen, så det gjør jeg ikke heller. Og det andre vi hoppa over, det var news.
som dessverre er helt utdatert. Så det hoppa vi over, og så var det vel et og annet avsnitt som sto i pensumlisten, så vi kan sjekke etterpå. Programvare som vi har vært igjennom. Masse tid på Apache. Og der forventer jeg at dere kan en del. Men jeg forventer ikke at dere kan den nøyaktig, så hvis jeg for eksempel ber dere om å lage en virtual host for et eget domene, hvis det er noen som er så uheldig at de skriver vhost i stedet for virtual host som direktiv, så blir dere ikke halshogd for det. Altså at dere ikke kan direktivet ordrett, det er greit, men dere bør være i nærheten for å vise at dere kan det, være i stand til å finne det. Hvis dere ikke vet at det heter virtual host, hvordan skal dere da klare å lese dokumentasjonen til noe for å sette det opp? Jo da, dere kan google helt meningsløst og finne det sannsynligvis allikevel. Men det er det nivået jeg vil være. Dere skal vite omtrent hva det heter. Vet dere det eksakt, så er det selvfølgelig best. Men dere skal vite i hvert fall nok til å klare å finne det. Og det jobber vi mye med. Når det gjelder Samba, ja, det blir litt det samme der også. De viktigste tingene vi gjorde, det må dere prøve å huske. Security er lik user, forhold til security er lik server. Hvordan, hva er de viktigste innstillingene for de forskjellige share-a, altså hvor vi faktisk deler ut filene? Jo, det var kanskje ja, path, hvor ligger faktisk den mappa jeg skal dele ut. Om den er readable eller writable. Hvem er det som har tilgang til den? Og all, de her små tingene. Men SMB Konfi seg selv har jo sikkert 500 innstillinger, eller gudene vet, jeg kunne interessert i det. Men at dere faktisk sitter igjen med litt grann kunnskap, så dere ikke må slå opp hver minste ting, det forventer jeg. Så det betyr at dere må vite om Homes, for eksempel, som har en spesiell rolle når det gjelder Samba. Samme som at man egentlig bør huske user-dir når det er i forhold til Apache. Altså, at man har noen knagger, ting man faktisk husker, at det ikke bare forsvinner ut. E-post. Der holdt vi på med Qmail og Easy Mailing List. Ja, Qmail var det nå bare å installere, og den tuta og gikk. Egentlig ikke så mye mer å si om det. Dere kan jo prøve å huske litt om hvordan det er designet og sånne ting. Altså, ideen der er nok en gang at Qmail er delt opp i mange små programmer i stedet for et stort, og at man gir hvert enkelt lille program så lite tilganger som det kan, og at det derfor blir sikrere, og at det er effektivt, og så videre, og så videre. Så vi diskuterte Easy Mailing List, så diskuterte vi litt vedlikehold av e-postlister generelt, hvor håpløst det er å gjøre det helt manuelt, hvordan det skal fungere hvis man gjør det automatisk. Da er det vel kanskje også fornuftig at man husker omtrent hvordan man setter opp en e-postliste med Easy Mailing List. Men der også blir det sånn omtrent. Det er litt for mange opsjoner til å huske alt. Navngivning. Der satte vi også opp DNS cache. Det gjorde vi først. Da må vi selvfølgelig huske hva det er for noe. At det er en rekursiv mellomlagrende navnekjeder. Beregnet for å gjøre det effektivt for oss å hente ut ressurser utenifra. Så satte vi opp TinyDNS, som er en autoritativ, eller en innholdsnavnekjenner. Og så satte vi opp bind, som er, kan være begge deler. Og det husker dere at jeg slår dere av og på med recursion option. Recursion satt til no, så betyr det at bind oppfører seg som en autoritativ innholdsnavnekjenner bare. Men den gjør gjerne begge deler. Så når det gjelder det her da, så er det jo viktig å huske at DNS cache og TinyDNS, de ble kontrollert på en litt spesiell måte med daemon tools. Så det forventer vi at vi kan. Hvordan ser vi om daemon, at en tjeneste, ok. Hvordan ser vi at en vanlig tjeneste går? Jo, da sier vi for eksempel service, Apache 2, status. Ok, hvordan gjør du det med daemon tools? Jo, da sier du vel sv stat. Og så navnet på den mappa hvor servicen ligger, etc service DNS cache. Og så enter. Og så får du opp at den har kjørt i 27.835 sekunder. Hvordan kontrollerer du en sånn tjeneste? Jo, du gjør det med SVC,
som har opsjoner. Minus U og minus D. Altså, det må sitte, det er det her jeg mener at det må sitte igjen litt av de ferdighetene her. Bare igjen, det var en helt vanlig service, så dere slipper å bry dere om det. Filoverføring. Vi satte opp Pro FTP i full fart, eller jeg gjorde det i alle fall. Og vi snakket litt om jailing, eller changeshoot. Ellers så brukte vi ikke noe mer tid på det. Hva mer gjorde vi? Jo, vi satt på kommandolinja hele tiden. Og dermed så lærte vi en god del ting, og for å sikre at dere kunne ta det siste lille steget, så har vi også en oblig som handler om skripting. Og det kommer alltid på eksamen. Og det er fordi at det er det aller, aller viktigste verktøyet vi har som driftere. De her nede på IT-avdelingen, når de skulle installere et sånn forferdelig saksbehandlingssystem på PC-en min, som heter Public 360, som riktignok er bedre enn det forrige, som var i Forte, som var enda mer forferdelig, så gjorde de det samme. De kjørte en sånn installasjon med dobbeltklikk, men for å fikse det, så kjørte de BAT-filer, altså som er skriptfiler på Windows, fordi at det er en ting de enten er lange kommandoer, så det er vanskelig å huske, eller de gjør det mange ganger. Så i akkurat det tilfellet der, så var det fordi at kommandoen var så lang. Det var én linje som var i den BAT-fila, men det var dokumentasjon på hvordan du gjør det. Og det er hele greia med skripting også. Dokumentere enten hvordan du gjør noe, eller effektivisere deg fordi at du gjør det hele tiden. Så derfor så har vi lært litt om skripting. Så har jeg prøvd å prate sikkerhet hele veien. Og det er rett og slett fordi at det er så viktig. Så lenge ting er på nett, og det er alle de her tjenestene, det er jo nettverksdrift det er snakk om her, så må vi ha det i bakhuet. Så alle de småtingene jeg har sagt rundt omkring, er det jo relevant at dere prøver å huske. På eksamen så pleier jeg gjerne å spørre om det her, og da forventer ikke jeg at dere husker alt jeg har sagt, for jeg har sagt mye rart. Men hvis dere er helt blank, så er ikke det bra. Det er forventning om at dere sitter hjemme nå. Så hva er det vi, bare for å ta noen eksempler da, hva er det vi gjør? Jo, for SSHD, altså for SSH, så slår vi av rottilgang. Du får ikke lov til å logge inn som root over SSH. Det er viktig, for da slipper du at det er en eller annen tulling som ved hjelp av brute force faktisk klarer å gjette rotpassordet og kommer seg inn og har full kontroll på din maskin. Hva gjorde vi på Apache? Jo, samme tankegangen, hvis vi var flinke i alle fall, at på userdir så funka ikke det for root. Du kunne si at root var ja, jernteppe. Det er lov det, ja. Om det var user disabled root eller et eller annet sånt. Poenget er nok en gang, ikke gi noen som helst tilgang til root sitt område. Hva gjorde vi på Samba? Jo, der gjorde vi det samme. At på Homes så skulle ikke root bli eksponert. Så det er én bit av det. Den andre bit kan være generelle ting som å ha på så få tjenester som mulig, holde ting oppdatert, følge med på hva som skjer der ute i verden, faktisk abonnere på nyhetsbrev om sikkerhetsproblemer. Har du installert programvare som kjører på nett, Drupal for eksempel, så må du følge med på sikkerhetsmeldingene som kommer derfra, og så videre, og så videre. Ja, vi snakket litt grann om sans. Vi viste kanskje så vidt den her lista med problemer med nettapplikasjoner. Cross-site scripting, cross-site request forgery, remote file inclusion, directory traversal. Så dere husker sikkert ikke alt, men noen av de her tingene må flyte rundt i hodet deres. Og så nevnte jeg så vidt at det finnes masse artige verktøy der ute som du kan bruke til å forsvare deg med. Så det ene var for eksempel å blokkere for brute force angrep med SSH guard og fail to ban og alle de her tingene. Du kunne ha brannvegger som var åpen kildekode. Du har IP-tables og PF og det som er. Og så har du angrepsverktøy som du kan kjøre mot deg selv. Men i alle fall, det her snakket vi litt om.
Og læreboka snakker faktisk også litt om det her. Det er ikke sånn at jeg har gått helt på bærtur. Men ta og les det som står i læreboka. Prøv å huske litt hva jeg har sagt, og ta det med dere i resten av livet. Og kanskje til og med på eksamen. Vi hadde en forelesning om Windows versus Linux. Litt for å sette det i perspektiv. Hovedfokuset var vel egentlig på server, men jeg drodla nå litt om både laptoper og desktopmaskiner og sånne ting. Jeg har aldri spurt om det der på eksamen. Det står liksom ikke i pensum, men det er nå greit å ha med seg. Hvis man skal gjøre en vurdering om det her, så er det noen av de begrepene man er, eller faktorene man er ute etter. Det er total cost of ownership. Hva er viktigst da? Stabilitet og sikkerhet. Ja, vi hadde nå en lang liste. Kanskje det er i år jeg burde spurt om det på eksamen, siden vi aldri har gjort det før. Det som er fint, vet du, er at jeg har ikke lagd eksamen. Dere tror alltid at eller jeg vet ikke om dere har skjønt det, men foreleseren har faktisk ikke lagd eksamen. Så når vi sitter og presenterer, eller står og presenterer det her, så vet vi like lite som dere om hva som kommer. Og da er det så fint å stå og hinte i alle slags mulig retning, for vi vet jo ikke hva det blir. Ja, jeg tror rett og slett at det kapitlet jeg glemte, det var om operativsystem generelt. At du har en kjerne der som prater med maskinvern. Og så har du det som du kaller userland, hvor programvaren er, som prater med kjerne- og operativsystemet. Jeg tror rett og slett, men vi skal sjekke pensum etterpå, så får vi helt klarhet i det. Men det der er innmari viktig. Det er nesten litt synd at jeg ikke foreleste om det, men dere skjønner ikke hvor vanskelig det var å lage programvare før. Hvor en som skulle lage et tegneprogram, han måtte vite hvordan grafikkort du hadde for å skrive instruksjonene for hvordan det skulle tegnes. Og han som skulle skrive ut, han måtte vite hvordan skriver du hadde, eller i hvert fall hvordan driver du hadde installert. Det operativsystemet gjør, det er at den pakker inn alt det der, skjuler all forskjellen, og så har man standardiserte grensesnitt som gjør at ok, for å skrive på skjermen så er det bare å bruke API, enten et Windows eller Linux, og skrive, tegne på skjermen og skrive ut alt sammen er skjult. Så operativsystemet er vanvittig viktig. Hvis ikke så hadde det kosta så vanvittig mye å kjøpe de her datamaskinene som vi får for 2000 kroner nå. Og så gjør de selvfølgelig mange andre ting òg. De har standardiserte rutiner for å skrive og lese fra filsystemet. De har optimalisert masse ting som vi ellers måtte ha optimalisert i hvert enkelt program. De har rett og slett tatt masse av den byrden som programmene hadde for 20 år siden, ligger i operativsystemet. Man slipper å tenke på hva er den beste måten å skrive til en fil. Jo, man bare skriver til fil, og så fikser operativsystemet alt det der. Kjempespennende. Så jeg håper dere leste litt om det. Og så den neste biten er prosesser og filsystem, som også er helt sånn fantastisk. For det er veldig artig hvis man begynner å sette seg og tenke på hvordan skal man få to prosesser som driver og kjører, eller 100, til å avgjøre hvilken som skal kjøre? Skal de fordele det likt? Ja, det fungerer innmari dårlig hvis den ene prosessen prøver å vise deg en film. Så det er ikke lett. Du kan dra inn begreper som prioritet og sånne ting, men allikevel så må du ha en eller annen måte å behandle når de begynner å krangle. Og der er det mye spennende. Og filsystemer er ren logikk. Du har et digert ark. Tenk på det filsystemet som et digert ark. Hvordan skal jeg for det første utnytte arket best? Og hvordan skal jeg komme meg fortest gjennom de bitene på det arket som er min fil? Og da vil dere for eksempel skjønne at et filsystem som hvor du kommer til én fil, og du kan hoppe direkte til neste. Du vet hvor det er, så går det fortere enn et filsystem hvor du må drive og lete. Men det aller beste er jo at de ligger etter hverandre. For da kan lesehodet, om det nå er på en optisk disk eller en SSD, bare fortsette akkurat der den er. Og det er litt av det dere skal sitte igjen med. Så hvis dere ikke leste de der tre PDF-ene når dere hadde leseuke, så har dere fortsatt 2 uker til å gjøre det på. Og så skjønner jeg ikke hvordan har det her skjedd? Hvorfor er det ikke delt på 2 linjer? Men det står i hvert fall, eksamen var også i fjor, 10. desember. Og det er den i år òg. Så dere får ha lykke, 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 lykke til. Jeg kommer til å gå runde klokka 10.00.
Okay, da. Cirka. Det er 4 timers eksamen. Dere får tilgang til en PC nede på 075. På den PC-en så har dere tilgang til Word for å skrive besvarelsen, sånn at dere slipper å skrive for hånd. Og så har dere tilgang til det som heter Sygvin. Og Sygvin, det gir dere bæsj. Dere gir dere altså et vindu som ser helt likt ut som Putti, hvor dere kan teste skript. Så når du kommer til den siste oppgaven, det er alltid siste oppgaven som er skriftoppgaven. Vi kan ikke endre på det. Vi kan ikke putte den først, for da kan vi risikere at noen av dere bruker hele eksamen på det. Og det er helt sant. Dere er jo så artige når dere er på eksamen. Mister helt hodet. Istedenfor å se på vektinga på oppgavene, så kommer det til en oppgave. Å, herregud, der fikk jeg ikke til. Så det må dere for det første huske å gjøre. Ta, se på vektinga på oppgavene og gjøre de dere får til først. Og så de aller vanskeligste tar vi til slutt. Og da, derfor er skriptinga på slutten, da. Hvis dere vil, så kan dere gjøre den skriptoppgaven bare med å skrive rett inn i Word. Helt i orden. Men dere får altså tilgang til det som heter Sygvin, som gir dere et vindu med hvor bæsj er tilgjengelig, og som ser ut akkurat som Putti, hvor dere kan teste koden deres. Og jeg syns det er kjekt, men noen bruker for mye tid på det, da. Så det må dere finne ut med dere sjøl. Hvordan type person er dere? Er det bedre at vi bare skriver bæsjkoden rett inn, eller hva nå dere har lyst til å skrive? Med alle de feilene det blir, eller har jeg faktisk lyst til å teste at skriptet mitt omtrent fungerer? Hva som er rett for dere, det kan jeg ikke svare på, men det er i hvert fall et tilbud om det. Ellers så er det ingenting på den PC-en. Så det er ikke noe, tror ikke det er noe spill eller noe sånt. Eller. Men det er rammen, da. Nede på 0,75. 9 til 1. Og da avslutter jeg opptaket av denne oppsummeringsforelesninga. Etterpå nå så kommer jeg til å diskutere litt med de som er her, om de har noe problem med obligen. Og så blir det lab i morgen på fredag. Som vanlig. Aller siste gang. Ellers så oppfordrer jeg til bruk av Facebook, og send meg gjerne en e-post. Jeg svarer så ofte jeg kan.